Høyres påstand om at midlertidig ansettelse og innleie via bemanningsbyråer kan være veien inn i arbeidslivet er feil, mener selvfølgelig Arbeiderpartiet. Partiet viser til økt sysselsetting på 2% fra 2021 til i fjor som et bevis for at regjeringen Støres arbeidslivspolitikk fungerer. Nils Kristen Sandtrøen på Stortinget for Arbeiderpartiet. Hvorfor mener du, hva har dere gjort som du mener har gitt denne økte sysselsettingsgraden? For det første så er det jo det å si at det er jo vært en god tid for industrien vår på fastlandet og for det som skapes av verdier. Og det er jo ting internasjonalt også som gjør at det går godt i mange andre land med tanke på lønninger. Det påvirker også... Du anerkjenner det? Ja. Det må vi anerkjenne først. Det er helt viktig. For når det for eksempel går bedre i Litauen og Polen, så gjør det jo at flere arbeidstakere vil leve livet sine der og har gode inntekter i forhold til kostnadsnivå. Det er veldig viktig og bra, for vi ønsker at det skal gå bra i de landene også. Men så er vi på hovedpoenget. Det er rett og slett at regjeringen Støre har sørget for at det blir bedre for bedrifter som satser på å ta inn lærlinger og satser på å ansette folk fast. Og det er veldig godt nytt, særlig for unge folk som har stått sårbart til, fordi at de legger da om i stedet for å basere seg på innleie av arbeidskraft på kort tid, så tenker de vi vil rekruttere og lære opp arbeidskraften selv. Mathilde Tybring-Gjedde på Stortinget fra Høyre. Sysselsettingen gikk opp 2 prosentpoeng fra i forfjor til i fjor, og det er ikke regjeringens skyld? Eller fortjeneste? Altså jeg skjønner at Arbeiderpartiet har behov for å drive med selvskryt, men jeg må si at jeg synes dette er litt pinlig, fordi at hvis jeg skjønner Sandtrøen, så mener han da at Arbeiderpartiet har fortjenesten for at vi fikk flere jobb i 2022, når året startet 2 måneder etter at Arbeiderpartiet kom inn i regjering, og de endringene i innleie som Sandtrøen her kommenterer, ble jo ikke innført før i år. Så hvordan det er en sammenheng, det vet jeg ikke. Altså årsaken til at flere fikk jobb i fjor, Sandtrøen, det er jo nettopp fordi at vi kom ut av en pandemi som vi hadde styrt veldig godt gjennom. Vi hadde vekstkraft ut av pandemien. Det var mange bedrifter som kunne starte aktiviteten sin, som ropte etter arbeidskraft. For unge, særlig i hotell- og restaurantbransjen, det er veldig bra. Det betyr jo nettopp at vi hadde orden i norsk økonomi, at vi klarte oss sammen med bedriftene gjennom en tøff pandemi. Men det endrer jo ikke det faktum at de endringene som Sandtrøen her nevner kommer til å ha konsekvenser fremover. For det kommer til å ha konsekvenser at Arbeiderpartiet har gjort det vanskeligere for bedrifter å få tak i arbeidskraft og økt terskelen for å komme inn i arbeidslivet. For det er da sånn, Sandtrøen, at de endringene du skryter av, de kom etter til å ha noe særlig utslag på den statistikken? Nei, den første endringen med fast ansettelse med hovedregel trådte i kraft 1. juli 2022. Ja, i fjor, ja. Men så er det halve året, da. Ja. Og det som Mathilde påpeker, så blir det også feil, for det her er et eksempel som Vega har laget av en bygningsarbeider som tidligere var innleid. Han fikk da fast ansettelse før reglene trådte i kraft, fordi arbeidsgiveren skjønte jo at det var et flertall på Stortinget for det her før valget, og da må du jo som arbeidsgiver begynne å planlegge hvordan skal du løse oppgavene fremover. Så dette har hatt effekt. Og vi vet jo rundt Oslofjorden, der det tidligere har vært stor grad av innleie av arbeidskraft på kort tid, så har vi for første gang sett den type eksempler, som vi ser i VG her, av folk som har fått faste ansettelser. Og her skriver de, frontet kampen for innleie, så fikk han fast jobb. Og så står han og gliser i en oransje overhold. Ja, og det er jo grunn til å være veldig glad, for får du fast jobb, da kan du få deg boliglån, ja, og dermed sikker inntekt. Jeg skal ha flere som har fast jobb, men nå driver Arbeiderpartiet en helt søkt kobling. Altså, det er ingenting som underbygger dette her av det faktagrunnlaget man har. Det man vet er at man kom i tråd med gjenåpning av samfunnet, så økte da sysselsetningen, og arbeidsledigheten gikk ned, for det stod godt til i norsk økonomi. De konsekvensene av endringene som regjeringen har gjort på innleie kommer nettopp til å være at det er færre bedrifter som får tak i den arbeidskraften de trenger. Det kommer til å være at de som nå er fast ansatt i et bemanningsbyrå, der blant annet 40% kommer rett fra arbeidsledighet, de kommer ikke til å lenger være fast ansatt. Det man risikerer er jo at noen av de kanskje blir midlertidig ansatt i bedriften, fordi de ikke lenger får mulighet til å ta inn innleie. Det var akkurat påstanden for denne bygningsarbeideren. Ja, han er nettopp eksempel på det du sier, Mathilde, at han kommer til å miste jobben, men så ser vi at han fikk fast jobb i stedet for, så det gikk jo den riktige veien. Bygg- og anleggsbransjen, jeg vet ikke om du har fått med deg utvikling i den det siste. De står jo nettopp i en veldig krevende situasjon, og disse innleiereglene gjør ikke det lettere for en bransje som trenger arbeidskraft. Og det er jo nettopp det som er poenget. Nå skriker bedriftene etter arbeidskraft, og regjeringen har valgt da, i en tid hvor det er press i norsk økonomi, så de valgte å gjøre det vanskeligere for dem å få tak i arbeidskraft, som også gjør at det er vanskeligere for de som kunne fått... Betyr det at du mener at med deres politikk så ville det vært enda flere i jobb?
Altså jeg mener at vi kommer til å se konsekvensen av disse innstramningene. Vi kommer til å se konsekvensen av at det ikke lenger er mulig med innleie, særlig i bransjer som er ganske avhengig av det, og som skriker etter arbeidskraft i visse perioder. Og jeg er også redd for at det kan føre til økt midlertidighet, nettopp fordi at det ikke lenger er mulig med innleie. Men jeg vil jo si at dette er jo, det er summen av Arbeiderpartiets politikk som er problematisk for arbeidskraft fremover. Det ene er jo da at man nå gjør disse innstramningene. Det andre er jo selvfølgelig den generelle skatte- og avgiftspolitikken for næringslivet. Og bare for å understreke det, det er ikke Sandtrøen eller jeg som skaper arbeidsplasser. Det er det private bedrifter som gjør. Og 8 av 10 er misfornøyd med regjeringens politikk, fordi den er uforutsigbar og har vært over store skatteøkninger på kort tid. Men nå tar vi ikke skattepolitikken nå. Er vi enige om det? Nei, faktum er jo enkelt å forholde seg til. I fjor så var det 30 000 flere unge folk opp til 24 år som kom i jobb, viser tall fra SSB. Det er et faktum. På samme måte som det er et faktum at investeringene i fastlandsindustrien er høyere enn de noen gang var under høyreregjeringen. Så det er jo et helt klart bevis på at det er mange ting som går godt. Men dette handler rett og slett om noe så enkelt som at for en bedrift så må de velge da, mellom å for eksempel da, møte sånn som Sindre, ta inn han på lærekontrakt som jeg var og møtte om dagen, eller å... Han holder opp et bilde av Sindre som også er i avisen. Ja, det er avisen Østlendingen. Og sånn som Sindre, han strålte arbeidsglede og trygghet for fremtiden, og han sier at han vil fortsatt være i den bedriften. Og det beviser jo nettopp det at de bedrifter som nå satser tungt på lærlinger, de gjør et klok fremtidsvalg, fordi vi sier at denne loven skal bestå. Og siden du nevnte Statistisk sentralbyrå, så unner vi oss en liten faktorramme. Håvard Lien, seniorrådgiver i Statistisk sentralbyrå, som jobber nettopp med arbeidskraftsundersøkelsen, det er ditt bord. Ja, hva viser egentlig tallene? Sysselsettingsgraden, hva forteller den oss? Jeg kan ta tak i det som ble sagt her først, om 30 000 unge som har kommet til i jobb, og det er helt riktig. Men man må være bevisst på hva man teller. Teller man hodet, eller teller man utførte arbeidstimer? Mm. Så det, ja, det er 30 000 flere folk, men det aller, aller, aller meste av det må være deltid. Mm. Fordi de ekstra 30 000 folkene tilsvarer bare 5 000 heltidsstillinger. Så outputen av arbeidet er veldig mye mindre enn det man skulle tro hvis man bare teller antall personer. Hva med arbeidsledigheten? Den for unge så ligger den helt flat de siste 15 årene. Helt flat? Ja, eller det er jo litt statistisk usikkerhet og litt opp og ned, men for alle praktiske formål er det flat. Det betyr at politikk spiller ingen rolle, eller pandemi for den saks skyld? Eller det spiller jo rolle for andre ting. Det kan spille en rolle for sysselsetting og for utdanning og familieliv, men for antall som er arbeidsledig i aldersgruppa 15-24 år, så er det veldig lite innvirkning. Mm-hmm. For nå har vi jo snakket spesielt om de unge, og Mathilde Tybring-Gjedde, en ting som kan spille en rolle, ifølge arbeidstilsynet så er det sånn at midlertidige ansettelser vil kunne ha en negativ betydning for arbeidsmiljøet og gi økt risiko for arbeidsskader og ulykker. Er det verdt for enhver pris å ansette og åpne arbeidsmarkedet hvis det går utover arbeidsmiljøet og gir økte skader og ulykker? Nei, absolutt ikke. Og derfor er det ikke. Har det aldri vært fritt frem for midlertidige ansettelser. Det har alltid vært et strengt regelverk. Men vi åpnet opp noe at man kunne ha det i 12 måneder, fordi vi ønsket å gi flere en mulighet til å få en fot inn i arbeidslivet. Og så er det verdt å nevne at det har jo ikke vært en økning i andelen midlertidige ansatte under Høyre regjering. Sånn at det var jo skremsel fra Arbeiderpartiet som viste seg å ikke stemme. Fast stilling skal være hovedregelen. Men jeg vil si at det er interessant det SSB her sier, fordi at det viser seg da at Arbeiderpartiet nå bare forsøker seg på sånn lettvint påstand som ikke har rot i virkeligheten. Det som har endret seg i 2022 er jo nettopp at når samfunnet åpnet igjen, så er det særlig hotell- og restaurantbransjen som mange unge har deltidsjobb i, som hadde en økning. Det er veldig bra. Men at det skyldes at Arbeiderpartiet blir satt i regjeringslokalene 2 måneder før, det tror jeg ikke, og det bør kanskje Arbeiderpartiet være litt forsiktig med å påstå. Og det viser vel også at ikke deres politikk hadde stor innvirkning da? Altså, i 2021 så var det jo et av de årene hvor det var færre unge som stod utenfor arbeid og utdanning enn på mange, mange år. Så det har en betydning hva man satser på, men det er klart denne aldersgruppen så er det jo veldig mange som studerer. Så for mange av dem så ønsker de seg en deltidsjobb først og fremst.
Det er helt klart at politikk har betydning. Og så er det jo sånn, hvis vi også spør SSB, hvis vi tenker på det som kalles arbeidsledige, så er jo bare det dem som sier at de søker jobb. Men nå er det jo veldig mange som har kommet i jobb, som kanskje har stått utenfor i flere år, som ikke har vært arbeidssøkende. Så dermed så har vi jo fanget opp på veldig mange som har stått i gråson i arbeidslivet. Og det har vært poenget vårt, at det er veldig positivt når vi får opp sysselsettingen, for da når vi kanskje en del av den gruppa som tidligere har gitt opp, både arbeid og utdanning, og som ikke er en del av den statistikken på arbeidsledighet. Så selv om det ikke blir mer arbeid i andre enden, så er det flere folk som utfører det? Ja, det blir jo 5000 årsverk. 5000 årsverk er ganske betydelig mengde arbeid, og det at mange ungdom får sommerjobb, for eksempel, i stedet for at bedrifter og det offentlige bruker bemanningsbyråer, det er også kjempepositivt for deres mulighet til å få jobb senere i livet. Så dette er en suksesshistorie som også Høyre bør glede seg over. Men du synes ikke Høyre var med på den suksesshistorien med den politikken de hadde som virket inn? Nei, problemet er jo det at vi vet jo at jo lettere det blir å leie inn arbeidskraft på kort tid, jo mindre etterspørsel blir det etter ungdommen vår. Sandtrøm, det var ikke 2 måneder med Arbeiderparti-regjeringen som gjorde disse tallene kom. Det var fordi den var en god økonomisk situasjon. Men jeg skal si det viktigste som har vært for å få unge inn i arbeid, det er jo at vi nå har 5000 flere unge som fullfører videregående skole, som var under Høyre i 8 år med Høyre. Det er jo kjempeviktig, og at flere også fikk lærlingplass, fordi vi økte lærlingtilskuddet, blant annet. Så takk det er skal dere ha. Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre, Nils Kristen Sandtrøen fra Arbeiderpartiet, begge på Stortinget. Også til deg, Håvard Lien fra Statistisk sentralbyrå.